Hallo! Velkommen hit! Matchday! Norge-England! God morgen! Velkommen! Hei! Dette er min fotballfamilie. Vi har mamma Ingeborg, lillesøster Lina, lillebror og storebror Knut, og pappa Ottar. Og så meg, Mari. I dag så skal vi litt innom fanpark, se på litt stander, spille fotball og sånn kanskje. Og så skal vi jo inn på stadion og se Norge-England-kamp. Det blir veldig bra. Det gleder vi oss til. Ja. Ja, matchday med England-England. Det er jo stor kamp. Gleder du deg? Nei. Jo. Kan du heie på deg, Nina? England! Nei. Heia! Det er feil. Du er på Norge. Ja, ja. Ja, okay. Det er bra. Det er en aktiv gjeng da. Vi driver med fotball hele gjengen. Vi har gjort to aktive unger nå da. Marie på 13 år og Knut på 10-årslag. Lina har ikke begynt ennå. Jo, det. Ja, hun begynte på plena hjemme da. Nei, jeg begynte allerede. Så han til deg med. Veldig dyktig til deg med. Ja. Og du er bare... Lagleder. Du er lagleder. Jeg er bare lagleder. Det er ikke bare bare. Nei, du er lagleder og... Støtte spillet. Ja. Vi tok nå og laget en liten film og sendte inn. Jeg tenkte egentlig ikke så mye mer på det. Før du en dag viste meg den mail du hadde fått om at vi hadde, eller om at jeg hadde vunnet. Men så nå i mai så fikk vi jo endelig gjennomført det med en helg i Oslo og møte med Norge og kamp og sånt. Så det var jo virkelig en bra opplevelse. Gleder deg til å se det, Rikard. Ja. Ja, virkelig det. Du gleder oss til kamp. Jeg gleder meg til å skynde på trøkket på stadion. Ja. Koste din det. Vann til England, da. Ja, gleder meg til å se. Se spennende. Se kampen. Ja. Det var bedre. Sist vi så var det jo bare treningskamp mot New Zealand. Og nå er jo England. Altså, den er vel favoritt da. Så gleder meg vel til å se den. Flapping må til. Ja, nå har jentene tatt og fjollet seg opp litt. Og litt fletta i håret. Hva har du selv gjort? Jeg har fylt av med finndrakten. Hvem er du har bakpå da? Håret. Du har ikke brukt så lang tid selv. Hva synes du om jenter når de holder på? Jeg blir veldig fin. Veldig fin. Ta ikke noen gang. Ja, nå har vi pyntet oss opp på litt sånn, så er vi klar for å gå ut i Brighton by og være litt i fanpark og sånn. Nei, jeg er med! Det er rundingen her, bror! Vi er opp for Norge! Å, bror! Å, vi må! Vi skal gå! Alle sammen! Å, Davis! Jeg vet det går bra til sist! Ole, ole, ole! Heia Norge! Heia Norge! Ole! Ta den. Hvordan gikk spillet? Nei, det går bra. Det var veldig varmt. Det er greit. Og nå har vi Haaland på banen. Haaland er på banen. Det er veldig bra. Ja. Bare med. Switch. Er det på Haji, på Haji? Hva kan du gjøre meg valg? Spiller du fotball til? Ja. Hvem fann han gikk inn til? Orkanger, jenter. Ja, ja. Jenter 13, ja. Jenter 13, ja. Vi da! Alt for Norge! Oppi alt! Om vi må! Vi er røde, hvit og blå! Hele kampen ut skal vi stå på for Norge!
fedreland! Da vi på vei til stadion og skikkelig klar for kamp, noe som vil bli veldig bra. Heia Norge! Ja, da har vi vært på kamp. Det var en sjokkartet opplevelse, men vi har trua på fredag og gleder oss til kamp da.